Henrik spiller Fractor og se, ta en titt på det, gitt. Halloen folkens, Henrik her, og velkommen til episode 8, blir det vel. Ja, Henrik spiller Fract OSC. Skal vi se, så nå bare fortsetter vi der vi slapp. Så, ja, nå er det bildet av denne trekanten. Den så jo tidligere, ja, vært her med akkurat samme tidligere. Og da skjønte jeg ikke hvor jeg var og sånn. Men nå skjønner jeg hvor jeg er. Så, jeg vil anta at nå er en ny oppgave her inne. Bare håper at det stemmer. Så begynner å bli litt usikker på om det stemmer. Så må jeg snart finne en vei opp i så fall. Så langt ikke funnet en. Vent, er det en vei opp der? Nei. Skal vi se. Nix. Her er det jo selvfølgelig. Jajamensan, sånn, folkens. Nå har jeg mistet synet av... Ah, vent, der er transporten. Skal vi se. Ja, ok, jeg bare går her. Og så kanskje gjør noe der. Se, men her skal vi sikkert inn. Eller noe sånn. Hvor skal jeg egentlig inn? Skal vi se, ah! Nei. Hvor er veien inn da? Her er det. Haha, fant det. Jeg er en sånn genius. Skal vi se. Dette er nest siste sånn oppgave, så dette er ikke. Skal vi se, hvis vi bare tar turen opp her. Sånn. Hvor var en opp der? Her må jeg sikkert gå. Sånn, det er her man står, vet du. Yes, Nå snakker vi. Oh. Hallo. Ok, jeg er litt usikker. Ah, vent. Hello. Denne veien kan jeg sikkert gå. Ja da. Her kan vi gå, vet du. Sånn. Det ser riktig ut. Skal vi se. Det er flotte lydeffekter. Se. Er det noe spesifikt sted ved å ha den? Å, vent, ja, jeg flyttet den vekk der, selvfølgelig. Vekk fra der. Sånn at jeg nå kan gå ned igjen. Til dette stedet. Og så setter den bort sånn igjen. Og da burde jeg kunne komme opp siden jeg nå har flyttet denne kuben. Hæ? Jeg skulle bare flytte den ned. Du kødder med meg. Så mye styr. Så må vi ta den bort igjen der. Sånn. Come on. Let's go.
Ingenting å kommentere om. Men jeg har veldig lyst til å spille. Så nå spiller vi. Sånn i tilfellet det reiser og skjønte. Så spiller vi nå. Skal vi se... Sånn? Det ser korrekt ut. Men nå er det jo en bro over der. Jeg har oversett noe. Han sto der før, gjorde han ikke? Eller det der jeg prøver å komme meg. Han sto kanskje der før. Ja. Ja, det var der han sto før, men nå setter jeg en sånn. Men nå kanskje kommer jeg tilbake igjen her hvis jeg går ned nå da. Det er en litt sånn skummel tanke. Nå er jeg jo sperret der. Men nå gjør vi sånn. Der. Ok. Så går vi. Sånn. Over der. Rundt sånn. Opp her. Jeg kan ikke gjøre noe her, sant? Nei. Ok, vi går videre. Skal vi se, må bare se til filmer. Ja, det gjør jeg. Ok, Ok. Jeg vet ikke helt hva jeg skal prøve på her oppe. Ah, vent, spiller. Sette den der. Sånn. Sånn at den er tilgjengelig for en annen. Se, nå må jeg bare se litt her. Jeg vil ned der, ikke der jeg vil. Der. Ok. Kan vi nå flytte den vekk igjen? Den flytter vi opp her. Sånn. Og da trenger vi bare den. Jeg husker ikke hva den der gjorde. Og det er den som lagde den første broen. Mulig. Sånn. Ja da. Her er vi, vet du. Eller, jeg føler meg så pro. Når jeg gjør dette her. Jeg er sikkert ikke så pro, men jeg føler meg pro når jeg klarer dette her. Come on. Hey ho, let's go! Ok, Oh. Fancy. Skal vi se, så bare går vi bort her. Nå skal vi fullføre dette her. Så er denne, og så er det sikkert en på andre siden eller noe, jeg vet ikke. Ok. Så den går hele veien. Den går hele veien. Og den går hele veien. Ok, så vi trenger bare en på hver nå i begynnelsen. Ok. Er det den, så er jeg det korteste strået. Sånn. Merkelig er hvordan den der bare kortslutter på meg. Er det sånn? Nei. Er det sånn? Nei. Sånn. Selv om det sikkert ikke hjelper noe. Nei. Altså, det var disse to som ødelegger vent. Hæ? Hvordan har jeg bare klart det nå plutselig? Hæ?
Plutselig, hæ? Er det en bøy? Og plutselig klarte han det seg selv. Jeg tror ikke dette er riktig løsning. Jeg vil bare se hvis jeg tar vekk denne. Nei, ok. Det var veldig merkelig. Jeg vet ikke om jeg nå har bygget spillet. Det glitchet det rett og slett. Men, nei. Vi bare fortsetter. Det ser ut til at det var den eneste puzzle som var her nå, da. Så det er jo greit nok. Nå skal jeg antageligvis videre inn her. Skal vi se. Det er D-musikk. Skal vi se. Inn her. Kanskje gjøre noe med deg. Det ble kult. Ah, ok. Hallo. Nå har vi en ny en her. Vi har en ny en på gang. Sånn, ja. Se her. Vi begynner å nærme oss ferdig. Utenom de store, da. De er ikke vi ferdig med. Men de andre er vi ferdig med. Så, oi. Så hva, skal jeg bare hoppe ned i? Eller er det faktisk trapper ned? Nei, jeg vet ikke. Ja, skal vi se. Oh! Dette var fancy. Jeg vil anta at den ikke skal stå her når vi har klart det. For, for da står den i veien for høysen. Skal vi se. Ok, så der er det en sånn der plattform der vi kan styre, der er det en der vi kan styre, her er det en der vi kan styre, er det fler? Ser ikke sånn ut. Ok. Så det er disse stedene vi styrer. Det er ingen vei opp sånn med en gang, sant? Nei. Ok, så ser jeg. Nei, det er bare disse vi kan styre. Så vent, det gjør meg ingenting. Enten den. Vent, jeg vil bare se hva den andre gjør først. Eller den. Men den hjelper meg vel ingenting her og nå. Nei. Det er bare å bygge vei for å gå fra andre til tredje etasje. Sånn. Det er denne jeg trenger, tror jeg. Ja, for ellers kunne jo ikke gått over. Åh, det er en sånn plattform til, ja. Ok. Jeg forklarer ting. Ok, så vi har denne, så tar vi opp i andre etasje. Og så har vi den... Hæ? Hvor kanskje... Åh, ja. Hæ? Ah, ok, jeg må komme med en annen fra en annen vinkel der. Ok, så den bare setter vi sånn nå. Det tror jeg er eneste option. Så sånn. Sånn. Ok. Da har vi kommet her til. Den der har vi fortsatt ikke mulighet til å komme til å se det ut som. Skal vi se. Vi har bare en. Vi kan styre her. Og den kan vi ikke gå til, den kan vi ikke gå til, men den kan vi gå til, så da går vi til den. Yes, skal vi se, så hvis jeg nå bare går her. Please, at jeg kan komme meg over her. Sørene, kanskje. Da må vi ned. Hvor langt ned har ikke peiling på, men vi må jo holde ned. Hva sånn? Så jeg har en vei, eller veien fra bunnen her nå, ja. Ok, jeg må bare se hvor mye jeg har kartlagt, skal vi se. Så nå har vi en vei her, og tar oss videre opp her til. Jeg glemte problemet, hva problemet var akkurat nå. Ja, vi har ingen måte å komme over der, var det? Jeg ser ikke noen vei vi skal bruke heller. Hallo? Hmm.
merkelig. Ah, vent, vi skal sikkert sette en... en kube her. Det er sikkert løsningen. Kan jeg gjøre det herfra? Spørsmålet vi alle vil ha svar på. Hvis jeg... Nei, det kan jeg ikke. Får vi prøve å gå ned her og se om vi kan gjøre det herfra. Hvis jeg, vi skal jo ha den der, skal ikke vi? Jo, det kan vi ikke herfra. Så, nei, da må vi gå hele veien tilbake. Skal vi se... Sånn! Ja, da kan vi sette den der. Det var ikke løsningen, var det vel? Nei, det var ikke løsningen. Skal vi se om jeg får den ut på et vis. Søren, jeg ble veldig usikker på hvordan dette skal gjøres. Hva hjelper det med å sette den her nede? Jeg får ikke lærte meg. Altså, ok. Jeg trenger jo en her, men da kommer vi ikke opp igjen. Eller akkurat nå, så kan jeg jo gå rundt. Oi, nei. Skal vi se... Ah, jeg kan bruke den som bro. Vi bruker den som bro, genius. Ah, jeg kunne flyttet den... herfra i. Søra. Vent. Nei... Søren, jeg er så lost, jeg er så lost. Ja, vent, kanskje jeg burde ha flyttet den her, sånn at vi faktisk kan bruke den. Det kunne vært en idé. For godt nå bruker jeg jo bare én kube, gjør jeg ikke? Altså, jeg tror jeg skal gå opp... opp igjen her. Se hva det gir meg. Ah! Du holdt den oppe der. Altså... Du da? Du står i en sånn dum posisjon. Jeg liker ikke deg. Jeg har aldri likt deg. Altså... Ah, ok. Skal vi se... Hvis vi tar den sånn... Dette vil sikkert ikke hjelpe. Altså, hvis jeg nå prøver å gå ned igjen... denne. Så... setter vi den... Nei! Vi kanskje setter den inn igjen. Ah ja, på grunn av jeg står den der fra før, selvfølgelig. Nå har jeg jo bare byttet plasser på i dag, ingenting mer. Nå får jeg den opp der da. Jeg antar at det er det som er løsningen. Jeg har jo broen her. Søren. Skal vi se...
Nå er du satt hele veien her bak. Det er jo ikke det jeg vil. Søren, det er jo ikke der var han heller, var han her. Så mye styr. Kan kanskje flytte den? Den her? Se. Jeg skjønner godt hvis det ikke henger med på tankegangen min, og ikke er så veldig flink å forklare. Hva jeg driver med. Se. Jeg klarer å få den ut derfra igjen. Som jeg ikke kan gjøre herfra. Kunne jeg gjøre det her oppefra? Ja. Så hvor vil jeg ha den? Ah shit, skulle på en måte sette den på akkurat det dumme stedet. Søren! Ah, begynner å bli trøtt. Den her har fortsatt ikke muligheten til å flytte på. Søren. Den her var jo dritvanskelig. Jeg spilte 25 min. Du lø. Har tiden gått så fort? Jeg bare ser på klokken nå. Og husker sånn cirka hvor tid jeg begynte. Har jeg virkelig brukt 25 min? Søren, jeg har faktisk ingen peiling på hvordan jeg skal gjøre denne. Så, ok, vi tar det fra begynnelsen. Vi må kartlegge ting her. Skal vi se. Jeg skal, hva er målet? Jo, det er å få kubene inn i de grønne tingene, de grønne burene. Nei. Wow. Jo. Nei. Jeg glemmer til og med hva målet er nå. Målet er å få de inn i grønne, jo. Mens de rosa, de gjør at de lager broer. Herlighet, jeg begynner å bli så trøtt at jeg glemmer hva funksjoner ting er og sånn. Skal vi se. Trykker på feile knapper og alt mulig. Ok, vent. Så må jeg finne en måte å komme over der, sånn at du kan komme opp der. For å komme over her, så må jeg ha en... shit. Kødder du! Jeg kan ha en kube her. Det har jeg allerede hatt i løret. Tuller du med meg? Så mye styr. For så lite. For bare en liten misforståelse av meg. Skal vi se. Så den er et sånn. Se. Nå har jeg igjen på plass her.
der jeg trenger å ha igjen. Nå må jeg bare finne en måte å komme opp igjen. Åpner det meg? Kan hende. Det hjelper meg herfra. Nei. Sånn. At hvis jeg nå går bort her... Flytter kuben opp sånn. Nå har vel ingen måte å komme bort her da. Søren! It's no use. Nå har jeg ikke mulighet til å flytte den, heller. Hvorfor har jeg ikke mulighet til å flytte den? Det er ikke via... via her at jeg flytter den, da. Hæ? Vent. Er det oppe jeg flytter den? Men så er det ok, jeg har allerede vei opp. Ja. Ja, her er vi, vet du. Sånn. Så går vi ned igjen. Nå tror jeg jeg har det. Så bruker vi denne. Nei, søren oi! Vent, kanskje jeg kan flytte den her borten ifra. Please. Hvorfor kan jeg ikke flytte denne? Og nå kan jeg flytte den herfra. Denne... Det er forskjell... Nå skjønte jeg plutselig... Den der... kan flyttes fra dette platået. Mens den der... den må flyttes fra det platået. Og den der borte må flyttes fra... fra det platået. For når det henger sammen i fargene, hva er denne flyttes med da? Er det sånn som den? Har ikke peiling. Ok, denne flyttes med den, ok. Da må jeg tenke. Så, hva bytte plass på de, eller? Jeg tror jeg må bytte plass på to kuber. Altså, nå er mulighet for å flytte den. Den er ikke mulighet for å flytte den. Så hvis vi gjør sånn. Så satser jeg på å gå av her nå. Sånn. Og så å flytte denne. Så hvis jeg nå... herlighet, nå har jeg brukt lang tid. Dette blir sånn ekstra lang episode, mulig at jeg kutter den litt ned, men... sånn! For da kan jeg bruke den som bro. Dette er supersmart. Supersmart 101. Så da bare gjør vi sånn. Så bare gjør vi sånn. Der, da har vi den på den plassen der. Mens jeg fortsatt har mulighet til å gå her. Mens jeg fortsatt har mulighet til å gå opp. Nå tror jeg jeg løste det, skjønner du. Eller i hvert fall har kommet et skritt videre.
sånn. Nei, vent, jeg glemte en ting. Så gjør vi sånn. Der. Og da kan jeg nå gå bort her. Sånn. Jajamensan. Sånn. Der. Det var bra at jeg skjønte fargesystemet på, det siste, på den siste puzzle. Ok, så, ja, da er mulig for å flytte denne. Skal vi se. Så, hvor vil jeg ha den egentlig? Hva vil jeg bruke den til? Vil jeg bare ha den opp? Jeg vet ikke helt hvor jeg vil ha den. Hva vil jeg bruke den til? Jeg gjorde det veldig tungvint. Nå ser jeg. Blir dette riktig? Ja, jeg tror... Åh, nei! Bort igjen. Shit, vent, da har jeg ingen måte å komme bort. Denne skal jo opp der. Men hvis jeg går ned her nå, så... Ah, shit, vent. Vi kan se opp igjen. Endre på en ting her. Kanskje den ikke burde gå her med en gang. At jeg burde bruke den som bro en liten stund. Sånn. Sånn at jeg nå kan flytte denne opp sånn, og likevel kunne komme meg over igjen. Dette tror jeg blir riktig. Så hvis jeg nå går opp her, sånn, så kan jeg da ta den bort her. Jeg må bare tenke gjennom at dette blir riktig. Ja, jeg tror det. Sånn. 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 Yes! Det tok lang tid. Men til slutt så skjønte jeg hvordan alt hang sammen. Endelig er vi ferdig med denne. Denne tok sin tid. Skal vi se. Så nå skal vi opp for å gjøre den siste del 2-en her. Før vi så kommer til det der store stedet der vi kan komponere sammen deler av andre puzzles, eller hva det er vi gjør. Akkurat som med blå og grønn. Så hvis jeg bare går bort her... Nei, der er det jeg skal. Så denne veien. Please. Skal vi se... Yes, ok. Oi. Ok, det er fem, ja. Sånn. Ok. Denne... Den nådde lenger. Cirka like langt. Nådde kort. Den nådde litt lenger. Ok. Se. Ok. Nice.
Ok. Nå gjorde han ikke noe fin da, vet du hva? Jeg har lyst til å bare få han til å se litt finere ut på en måte. Så hvis vi bare gjør sånn, sånn. Han tar nå den. Sånn. Ja. Ja. Ja, vent, sånn. Ja, vent, den der kommer til å trenge litt mer. Sånn. Den her trenger mer. Da kan jeg begynne å gjøre andre imens. Søren. Ok, Veka. Jeg tror vi skal begynne heller med å få alle til å komme opp, og så begynner vi å modifisere det etterpå. Skal vi se. Så hvis vi begynner med å gjøre sånn, sånn at alle får litt å gå på i begynnelsen. Disse varer jo lengst. Kanskje vi skal begynne med de? Så den, den og den. Så hvis vi... Sånn... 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 Nå snakker vi! Skal vi se... Hva gir seg først? De to gir seg sist. Den. Og den. Den og den gir seg sist. Skal vi se. Må tenke litt. Denne var vanskelig, da. Kommer jeg bare så vidt innenfor. Skal vi se. Dette er vanskelig. Så er det de to som gir seg sist. Så de holder ut lengst. Så er det 1, 2 og 4. 4 gir seg fortest. Ja. Nummer 4 gir seg fortest. Så hvis vi gjør sånn. Oh yeah! Hallo! Både 1 og 2 gir seg da. Så... Den, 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 den. Det er jo i hvert fall mye nærmere, da.
Lys. Ok, hva ser jeg så ødelig nå? Nummer to. Hva med sånn? Nei. Så jeg må bare se hvis vi gjør sånn. Nummer fire. Hvor tid gir du deg? Ok. Jeg tenker hvis vi gjør sånn. Sånn. Hvordan blir det? Så. Hva er det jeg har skrudd opp? Skal det være sånn? Skal vi se. Så ok, B gir seg først. Altså nummer to. Jeg vet ikke hvorfor jeg begynner å gi det bokstaven nå. Skal vi se. Så nummer to gir seg først nå. Nummer to gir seg fortsatt. Der er vi! Lead modulation for unlocked. Tusen takk. Da kan vi gå videre. Må bare finne veien videre. Hey. Så skal jeg inn her, eller hva? Det er mulig. Hvor er veien da? Det er ikke noen vei videre. Hæ? Hvor er veien videre? Ah, hallo? Har jeg vært her? Har satt på denne? Vet ikke. Hva stasjonen står? Clue Hunter. Skal vi se, ja. Litt usikker på hvor det går herfra. Skal vi se. Må jo være en vei videre et eller annet sted. Det er heller at denne episoden tror jeg har blitt dritlang nå. Jeg tror jeg bare egentlig bare stopper videoen. Skal vi se. Ja, for vi har ikke vært der enda. Jeg må finne ut hvordan vi kommer der. Men det tror jeg vi må gjøre i neste episode. Så stay tuned og alt det der, folkens. Så prates vi. Ha det bra, folkens. Ha det bra. Det kommer flere videoer. Like, comment, subscribe. Funky face. Stay tuned.